Sendingen er sponset av Bohus og Fargerike. Jaggu er det det, Ingrid. Er du klar for jul? Veldig klar for jul. Jeg gleder meg veldig. Ja, for i dag er det bare 16 dager igjen til jul. Og hva er det der? Altså, grunnen til at jeg nå gjorde en praktisk anlagt morsomhet på Ingrid sin bekostning, er fordi at i dag får vi besøk av prankmaster og programleder Kars King. Ja. Vi skal også se flere andre innslag, som blant annet andre episode av Julemysteriet. Ja, men først, dere kjenner han kanskje best fra VGTV-programmet Hevn er søt. Han, der han drev med prank på bestevenner for å skape underholdnings-TV. Dagens gjest er Cash King. 1, 2, 3, 4! For alle fotballspillers mareritt, det her kommer til å bli sweet! For å få litt farge så bruker vi litt jordbærsyltetøy. Ja vel. Ojo, brorsan! Det her var helt innenfor. This... She's my hero. In life. If I share with you my story, would you share your dollar with me? Velkommen til Oscars. Tusen takk. Du har jo gått på Danvik før. Hvordan er det å være tilbake? Det er veldig fint å være tilbake og møte dere to programledere. Det var noe av det første jeg møtte, så det er ekstremt koselig å være her. Og så ser det ganske likt ut, og det føles bra å være her, rett og slett. Hva er ditt beste minne herfra? Mitt beste minne fra Danvik Folkehøyskole? Det er så mange, vet du. Men det er vel at vi klarte å sette opp som klasse, jeg gikk skuespill da, og at vi klarte å sette opp tre teaterstykker, så det var ganske krevende, fordi det var liksom Shakespeare, og jeg vet ikke om det var Ibsen, men det var ganske krevende stykker, og vi var nye skuespillerelever som skulle jobbe sammen i gruppe. Det er hardt, det er vanskelig å sette opp store stykker, og så får vi det faktisk til da. Og så kvaliteten kanskje var så som så, men vi fikk det til da, og som en klasse så gjør det noe med oss da. At det er mulig. Så. Hvilken rolle var det du hadde i skuespillet? I Midtsommernatts drøm så spilte jeg Lysander. Lysander? Lysander. Det er han som er den romantiske. Som er, han har så tro på kjærlighet. Og jeg blir alltid casta da, til roller nesten. Hvor jeg er han som har så tro på kjærlighet. Og veldig romantisk. Jeg blir veldig typecasta som romantisk person. Og da spilte jeg Lysander her på skolen. Og rett etter så fikk jeg rolle i Midtsommernatts drøm på Spiraltoppen i Drammen. Oi. Og da spilte jeg også Lysander. Så jeg gikk herifra som Lysander og rett over til et sånt profesjonelt stykke som Lysander. Ja. Er du litt sånn romantiker selv? Jeg vil jo si det. Kjæresten min er her i dag, og jeg elsker henne veldig, veldig mye. Og vi har det veldig gøy. Så vi har det romantisk, vil jeg si. Kjempefint. Men du har jo vært programleder på VGTV for Hevn er søt. Ja. Det går jo litt ut på prankfolk. Ja. Når du gikk her på Danvik, hvordan var du? Var du litt sånn prankmaster da? Jeg var ikke prankmaster, men jeg var i en gjeng da, med gutter som vi var kanskje de som var... Vi gjorde ikke gærne ting sånn at det gikk på bekostning av liksom følelsene til kanskje elever og sånn, men kanskje på følelsene av lærerne. Lærerne hadde det kanskje litt. Så jeg kan ikke si at jeg ikke har tatt ting fra kjøkkenet, for det har jeg gjort. Okay. Men om det er en prank, jeg vet ikke, eller om det bare er en stjeling. Men jeg drev ikke å pranka så mye, men vi gjorde noen ting som man ikke skal gjøre, men ikke slemme ting. Nei. Men har du filmet noe på FUN? På skolen her? Ja. Nei, bare kortfilmer. Oi, kortfilmer. Jeg har vært med film... Eller er det TV? Nei, film. Det er en filmlinje. Mm. Jeg vil lage de kortfilmer. Så det har jeg gjort, og de viste jo den på kino i Drammen og sånn. Så det var da jeg fant ut at jeg må gjøre Hollywoodfilm. Ja. Fordi jeg så meg selv på kinosal her i Drammen, så var jeg så fornøyd. Så det var bare... Det var, ja, det startet her da. Det er veldig mange som drømmer om å lage sin egen film. Mm. Og en elev på Danvik har fått lov til å gjøre akkurat dette. Hun går ikke på filmlinjen, men Selma fikk lov til å lage noe unikt og fantastisk,
Så her er Selmas juletip. Nå er du klar? Ja. Så hva er det julefilmen din skal handle om? Det handler om en jente som våkner opp en dag, og så henger det en julestrømpe på foten hennes. Hæ? Hvorfor er det en julestrømpe på foten min? Æsj, det var rart, sier hun. Så ler hun. Og så ser hun oppi julestrømpa, og der ligger det masse lapper. På den ene lappen så står det «Du er stygg». På den andre lappen så står det «God jul». Og på den tredje lappen så står det «Hvem tror du har lagt denne lappen? Hvem tror du har hengt denne julestrømpa på foten din?» Og så jenta bare «Hæ, hva skjer liksom? Hva er det jul?» Det var 1. desember da, bare sånn «by the way». Så hun går ut i stua, og der er det fullt av lapper. Og lappene er liksom, det står liksom «God jul» og «Happy New Year» og sånn. Så hun begynner å spise lappene. For hun tenker at kanskje ting da, at det, for å fjerne liksom frykten da. Fordi på den ene lappen så sto det også «spis lappene». Men det er jo også en mannlig karakter i filmen din. Hvor tid er det han kommer inn? Så banker det på døren. Og der kommer det en mann. Han har lapper på hele kroppen. Så sier han «Det var meg som la lappene. God jul!» Og så sier han «Hvorfor gjorde du det?» «Bare for gøy. Det er jo julestreker.» Og så er det 1. desember. For det viser jo seg at det her er jo egentlig julenissen som kommer inn. Så hva sier jenta til det? Julenissen? Var det du som gjorde dette? Pleier ikke du å komme 24? Hæ? Sier julenissen. Er det 1. desember i dag? Ja, det er 1. desember. Jeg trodde det var 24 og jeg skulle gi den rareste julegaven jeg noen gang har gitt noen. Det er bare random lapper. Og så ler de sammen, og så spør hun, «Men jeg har spist lappene», sier hun. «Har du spist lappene?» «Ja, jeg har det.» Så blir han lei seg, han føler at han ikke klarer jobben sin, han har valgt, altså han begynner å bli senil, ikke sant? Han blander dager, han har gitt lapper i julegave, hva skjer med verden? Og så hjelper julenissen jenta med å spy opp lappene. Det er ikke jul før man spyr. Hva heter filmen? «Det er ikke jul før man spyr». Tusen takk. Cash, du er jo noe jeg vil kalle et multitalent. Du er skuespiller, danser, sanger og programleder. Ja, du, du kan ta vekk dansingen. Og dansing. Men, har du danset da, ikke det? Du prøvde i hvert fall i Skal vi danse. Det gjorde jeg. Men jeg røyker jo ut med en gang. Da. Så det var liksom... Men jeg tror, hvis ikke jeg hadde ryket ut første gangen, så hadde jeg nok kommet litt langt. Men de ville ikke ha meg der. Så. Du har ikke tenkt på å være filmskaper, siden du snakket med deg? Skaper? Ja. Som i regissør eller... Tanken har ikke slått meg enda, fordi jeg har liksom ikke spilt i en ordentlig spillefilm. Men jeg tror at jeg kunne regissert mennesker, for at jeg er så glad i å være rundt mennesker. At jeg kan... Og de beste filmregissørene, sier de jo, er skuespillere, for at de kan forstå skuespillere. Så det kan hende, men det er lenge til jeg skal gjøre det, i så fall. Men siden du har gjort så mye, hvor startet det hele? Det hele startet faktisk på Danvik Folkehøyskole. Fordi før det, så jeg gikk på videregående, så gikk jeg på allmennfag. Men jeg har alltid hørt fra lærere, når vi har hatt sånne oppsetninger på skolen eller noen sånne ting, så har jeg alltid, jeg har aldri hatt noe problem med å snakke foran mennesker eller spille noe. Men også, det er ganske lang historie egentlig, men det var en lærer på videregående som vi hadde særemne i norsk. Så kunne vi velge mellom å lese 5 bøker eller sette opp en oppsetning. Og da var det første gang jeg egentlig var med i en oppsetning, så tenkte jeg, det må jeg, det må jeg. Og så syntes jeg det var så kult, jeg syntes det var så gøy å være med. Og så var jeg med, man skulle egentlig være med i én del av 5 deler, men så var jeg med i 4 av 5 deler. Og bare jobba uten å tenke, skjønner du, sånn at det bare var, det var bare så gøy for meg da. Og så fikk jeg 6er da i norsk særemne, det er veldig rart for meg å få. Og så sier han læreren, har du vurdert å gå på folkehøyskole? Eller for å fortsette med skuespill? Bare, det hadde ikke slått meg, egentlig. Og så søkte han, det var lenge etter tidsfristen på folkehøyskole, så ga han meg noen brosjyrer, så bare søkte jeg. Og så begynte det egentlig her sånn. Du har ikke hatt noe som du liker å gjøre, men som du egentlig ikke er så... Altså, du ikke er helt god nok. På hva mener du? Sånn. Bare noe du liker sånn annet enn skuespill og programledning.
Dansing, for eksempel? Ja, for eksempel. Ja, men jeg synes ikke det er så... Det er ikke noe jeg har lyst til å drive med, egentlig. Men jeg har egentlig bare følt drømmen min hele veien. Og er veldig sta på at jeg skal gjøre det jeg synes er gøy. For at hver gang jeg har gjort noe jeg ikke synes er gøy, så gjør jeg det ikke bra. Så jeg må virkelig brenne for det, og da slutter jeg ikke. Og jobbe for det, egentlig. Men altså, noen ganger så er det jo sånn at man ikke får til det man har lyst til å gjøre. Og det vet vår alle kjære Ole Thorvald. Og han skal vise oss en liten hobby han har i det mystiske innslaget Mannen og myten. Siden min tankegang, min mentalitet, er basert på det å skape noe som er gøy. Jeg ser ikke på meg selv som en kunstner eller en håndverker av noe slag, men mer en nysgjerrig person som er interessert i å utforme. Uansett om det er tre, papir, metall, trolldeig, så liker jeg å se på objektet og se hva er det jeg kan gjøre med dette for at det skal ta et steg videre. For å kunne skape noe som er spesielt for meg. Og jeg føler en slags mestringsfølelse når jeg får til å skape noe som er unikt, noe annerledes. Det er dette jeg bruker mye tid på. Og det er når jeg bruker tid på dette at jeg har det best. Mitt navn er Ole Thorvald Helland, og jeg har en ganske god dag. Min kunst. Min kamp. Hvordan står det til med din kunstneriske side? Sånn malemessig og sånn? Ja, male og lage ting. Veldig dårlig. Veldig dårlig. Den står ikke så... Jeg gjør ikke så... Nei, jeg er ikke så kunstnerisk den veien. Men jeg har liksom aldri malt og sånn da. Du har ikke laget noe julepynt? Ikke laget julepynt på mange år. Jeg skal kanskje i år, men veldig, jeg er ikke så god med hendene til å lage ting, egentlig. Skal du begynne å bygge opp din egen kolleksjon av julepynt, da? Det skal jeg ikke. Men på Danvik så, ja, så tok jeg kanskje det juletreet der fra skuespiller. De har et sånt fake-tre, og så tok jeg det inn på rommet mitt, så lagde jeg ghetto-tree. Som var liksom, i stedet for julepynt så hadde jeg sko og kapser. Det så ganske kult ut, faktisk. Noe nytt. Noe nytt. Ja. Det kan man vel si er litt kunst. Kunst. Alt er kunst hvis man kaller det kunst. Ja, ok, men da er det kunst. Ja, ikke sant. Men har du noen spesielle tradisjoner du pleier å feire jul med? Jeg reiser til England hvert år, til tanta mi. Og feirer jul i England, da, så vi har julaften 25. Da dere har 24. her sånn, og så er det egentlig ganske vanlig jul. Vi har julestrømpe, masse folk, masse god mat, men jeg er i England da, så ser jeg Arsenal spille fotball. Så du har ikke noe sånn 3-0 til Askepott du må se og sånne ting? Før så jeg det, fordi det var ikke alltid vi dro, men jeg har lyst til å se det hvert år. Og så i år så har jeg fått med at de har fått sånn digital, det ser mye bedre ut, men jeg tror ikke, men jeg ser Matilda da. Vær i juletida. Men i kjent juletradisjon så pleier vi å utfordre gjesten vår litt. Så jeg har en liten gåte til deg. Ja. Den er litt juleaktig. Hva er forskjellen mellom en snødame og en snømann? Det er design for barn, men det kan være litt vanskelig for det. Eller det er kanskje ikke design for barn. Skal jeg si svaret? Gjerne! Ja, fordi forskjellen mellom en snødame og en snømann er snøballer. Jeg var på vei til å si det, altså. Men jeg ville ikke si det på grunn av... TV og sånt. Så sier du også at det var for barn, så det var kanskje ikke så lett. Ja, det var det eneste jeg kunne tenke på, da. Ja, det er bra. Okay. Men ja. Ja, nå som vi snakker om gåter, så skal vi få svarene på julenøttene. Og hvis du vinner, så får du denne julenissen. Så her er svarene på Åsmunds julenøtter. Svaret på gårsdagens julenøtter var: når du er lei av din romkamerat, hva gjør du da? Du tar en
Hjemreise. Hjemreise. Når skoledagen er på hell og eleverne skal ha mat i de mysige magene sine. Navn på måltid. Lunsj. Lunsj. 12,8 toalett blir gjennomsnittlig rammet av feilvask på Danvik. Produkt til å vaske med. Klut. Klut. Ja, når du blir tatt med buksene nede, er det ingen vei tilbake. Rutine på onsdag her. Romsjekk. Romsjekk. Ja, når du lader opp til julestek, konsumerer du sterk drikke. Alkohol. Alkohol. Nå må du være glad i runde kuler og sprit. Drar du på sosial møtestad. Bowling. Bowling. Du vil bli inspirert tidlig på morgenen. En god plass å være, en god plass å lære. Morgensamling. Morgensamling. Løsningsordet for gårsdagens nøtter var julekos. Julekos. Ja, og vinneren av julenøttene står på dette arket. Er du spent, Ingrid? Jeg er veldig spent. Ja, for den heldige vinneren og den lureste julenøttløseren er ingen ringere enn Ingvild Rein fra filmklassen. Woo! Så du vinner denne som kommer til å ligge i posthylla di. Og ikke fortvil hvis ikke du vant denne gangen. På torsdag er det flere julenøtter. Men Cash, du har som sagt jobbet i flere forskjellige medier. Både på scene og på skjerm. Hvor går veien videre nå? Veien videre nå er å komme meg tilbake på TV. Ja. Fordi jeg hadde et friår. Eller et friår, jeg tok pause et år. Ja. Er det det heter. Og så kom jeg tilbake da, med et program på TV. Mm. Det er liksom mitt håp da. Har du noen ideer enda? Jeg har masse ideer, men det er vanskelig å få gjennomført. Ja. Og så er det sånn, jeg er i møter og sånn, men ting tar tid. Det tar gjerne ett år å få et program på banen. Fra idé til, ja, til liksom det er på TV. Og så hadde jeg og en kompis av meg lagde en pilot, eller til TV 2, som TV 2 betalte for og alt det der. Som vi brukte tilsammen ett år på da, med filming og alt. Og så kom det ikke på TV. Nei. Så det er liksom, det er litt hardt akkurat det der. I hvert fall det å komme tilbake, fordi jeg slutta. Jeg var veldig sliten, ja, ja. Så da var jeg på kanskje topp av karrieren min. Da. Og så er det det å liksom stabilisere seg tilbake igjen. Da. Så det programmet, det kan vi vel si at det får bli litt et mysterie? Det blir et mysterie, men det blir sinnssykt bra. Jeg gleder meg skikkelig til å vite hva det er. Du setter standarden høyt. Ja, ja, ja. Ja, men det blir bra. Men tusen takk for at du kom, Cash. Ja. Det var kjempehyggelig å ha deg her. Det var veldig hyggelig å treffe dere også. Ja, er du glad i mysterier? Ja. Ja. For nå er det på tide å se andre episode av Julemysteriet. Men husk, du kan gjette hvem morderen er og skrive det inn på Facebook-linken vår. Og da kan du vinne en julenisse. Og du kan vinne en spionpakke, som du kan se her. Så send inn hvem du tror er morderen. Her er andre episode av Julemysteriet. Var han død? I forrige episode hørte vi et skrik, og Morten Williamson ble funnet drept på sitt eget hotellrom. Kan det ha vært noen på hotellet? Eller kan det være meg? Følg med. Hei,
Hei, jeg kommer til privatetterforsker Syvertsen. Det hotelldirektør Bastian som ringer. Vi har hatt en ulykke her på hotellet, og en person funnet drept. Kan du hjelpe oss? Tusen takk. Direktør Bastian. Paul Syvertsen. Direktør Bastian. Kan du fortelle oss litt mer om hva som har skjedd? Ja, bare bli med opp på kontoret, så tar vi det der. Ta med denne til laboratoriet, så finner vi ut av hva slags type nøtt det er, og hvor det kommer fra. Jeg gjør det. Hvordan fant du ut av det før? Jeg var nede i lobbyen, og så hørte jeg et skrik, og så løp jeg opp hit i tredje etasje. Hva var det som skrek? Det var herr Williamsons kone, Maren. Det er egentlig det vi trenger. Ja. Er det ikke mer du skal spørre om? Nei, det holder egentlig for nå. Ok, ja, fordi jeg tenkte at kanskje... Det er ikke... Vi skal prate med deg nå. Er det ikke best hvis... Vi tar det etterpå, vi. Takk. Ja, det var bra, men hvis du gjør det litt mer sånn, så bare legger jeg over her. Ja, veldig bra, veldig bra. Åh! Yes! Ja, det min tur. Så har jeg hørt om faren deres. Det ikke min far. Skal vi gå en tur, eller? Ja, gjerne. Det ryktes som at det ble hørt et skrik. Kom det et skrik fra deg? Ja. Ja, hvordan var det du først oppdaget drapet? Jeg var på vei til mitt rom. Jeg var ferdig med min spesialbehandling, og i det jeg gikk inn, så jeg min mann død på sengen, en hersens nøtt på ryggen, som det skulle vært en spøk. Men er det noe du kan tenke deg gjort dette her? At mannen din har en fiende eller et eller annet sånt? Jeg kommer ikke på noen, men det eneste er at min mann har masse penger. Når du nevner det, så er det en nede i gangen, en dame som heter Linda. Hun var veldig på ham. Kanskje det er henne. Fikk det? Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor noen vil gjøre det her mot han. Han var jo så god og snill mot alle. Olivia? Hallo? Har du mistet romnøkken? Ok, ja. Jeg kommer tilbake. Hallo. Hei. Olivia? Er du her?
Lukas? Hva skjedde? Hva skjer nå? Vil detektiven finne ut hvem morderen er i tide? Hvordan skal dette gå? Følg med i neste episode! Det var andre episode av Julemysteriet, og neste episode kommer på torsdag. Ja. Og det var slutten på programmet. Ja. Og i den anledning så gjør vi i TV-klassen litt som Ole Thorvald. Vi gjør gøyale ting vi egentlig ikke kan. Så vi har forsøkt å lage en stemningsfull musikkvideo. Ja, så for de som har ører, vær forsiktig. Dette kan bli det kan, gøy, ja. Kanskje. Forhåpentligvis. Vi har prøvd. Ja, og da er det vel bare å si ha en fin dag og god jul! God jul. Kjenne stemningen tine. Nå sendes julen inn. Nå ikke ventetiden lang. Julen her nok en gang. TV's elever tar deg med. Hva du synes? Og du da, Sondre? Å kjenne stemningen tine. Nå sendes julen inn.